Hei sammen, mitt navn Christian. Tenkte å lage en YouTube-kanal, bare begynne med denne videoen her som sånn intro-video, eller hva du har lyst til å kalle det, bare litt om meg. Jeg har holdt på med å trene og sånn sammenhengende I 8 år nå. Lært meg jævlig mye på veien, det vel ikke før nå siste halvåret. Jeg lærte meg hvordan, eller hva som fungerer best for meg da, innom trening og diet og fitness og alle de tingene der. Jeg tenkte å vise et bilde hvordan jeg så ut her tidlig I mars. Det kan jeg legge opp på skjermen nå. Nei, tidlig I 2020, mener jeg. Og så legger jeg også opp en video hvordan jeg ser ut I dag. Det hva jeg har fått til nå over det siste året. Jeg har alltid trent for å prøve å bli sterkere og sånn, ja, de 8 årene. Men aldri fått I dieten helt da. Drev med mye dårlige dieter, alt for lite kalorier, prøvde å, ja, jeg vil ikke si sulte meg selv, for det har jeg ikke gjort, men alltid endte opp med at jeg binget mat da, og gått opp alt, jeg har gått ned igjen og sånn, hele tiden frem og tilbake, så slutt litt med det. Jeg håper du har lyst til å subscribe til kanalen, og bli med og følge med på hva som skjer videre. Akkurat nå så driver jeg på styrkeprogram, prøver å bli sterkere, men jeg skal også holde formen da, som jeg har klart å komme til nå. Jeg har ikke tenkt å gå noe spesielt mer opp I vekt, eller vekt greit da, men ikke I fett da, for å si det sånn. That's egentlig it for første videoen, så stay tuned, så kommer det med. Yes.